God dag og hei alle sammen. Hei og velkommen til siste tease her i digresjon. I dag så det siste sending, og vi skal snakke om mye. Vi skal oppsummere tiden i digresjon. Vi skal spille musikk. Jon Inge skal vi skal drikke gravøl. Martin også. Ja. Skal vi da? Ja, jeg har arrangert gravøl. Så hør på oss i kveld klokka 6 på www.digresjon.no. Siste gang. Yay! Nei.